Nei, vere vittikum og friur fra gode færvarum og Herranon Jesus Kristi. Læt jokkon bia. Fægir i himlen. Vi takka ter fyrir kvarja gaua gavu og Jesu løyve, og fyrir vånuna hitt evige løyve, som to hever endurfødt okkom, til fyrir opprøsjen Jesu Krist fra deg. Vi bia til, løyd og i nøye til begge, som to hever kalla til kvildar, og ver tjatt høymon som etter skita, okka og trøsta tei og i sorg og sakne torra. Ver okkon öllum fyrir Jesu Krist skuld nøyur og miskunnsamur, bægi og i løyve og deia. Varvoid okkon ut trunni av te, så at vi øyna fer, vi öllum frelst og tøynon med a lova og prysa ter om aldur og ever atlar. Hetta høylaja evangelium skriver Johannes evangelister og ta Jova såleis og i Jesu navne. Ta og i komme vær at kvölde fyrsta dag og i vikene, kom Jesus og stod mitt og i middelen tarra og sier vittar, friur, vere vittikon. Og ta i han hei sagt hetta, sundi han taimon hendurnar og sujuna. Nu, var du lærosvøynane glægir, ta i tar sjau og herran. Jesus sier ta atter vittar, friur, vere vittikon. Men Thomas var ikkje saman vitthøymon, ta i Jesus kom. Hiner lærosvøynane skjøtt og ta vi han, vit hava se herran. Men han sier vittar, suttje ikkje naklamerken i hånden hansara, og fai ikkje lagt håndmøyna i søye hansara, vil jeg alls ikkje tykva tøy. Og 8 dager skjøttene var å lære oss venner hansara atter inne og Thomas vitthøyman. Jesus kjemur, medan dittnar var å lastar, og stod mitt og i middelentarra og sier, friur, vere vittikon. Så han sier han vid Thomas, kom hier vi fingretøynon, og søg hendur møynar, og rat hånd tøyna hier, og legg hana i søye møyna, og ver ikkje vantrykven, men trykkvante. Thomas sværa jeg og sier vi han, Herre møyn og god møyn. Jesus sier vi han, av tøy at du hever skjame, hever du tro. Sæler og tøyr, som ikkje søv og tro og tøv. Læt jokkon gjort okkara kristna trygg. Vi er nok da djevelen og allar gjerningar hans og allan epor hans. Vi tryggva av god fægir hin allvalda, skapara himens og gjerrar. Og av Jesus Krist, Guds øynbarna son var han herra, som giten av høyla og anda, båren og i høym av Mari og Møy, pointslavor under Pontius Pilatus, krossfestor, deiur og gjerravor, nyurfæren til heljar, 3 dagen stein opp fra deium, færen til himmels, sitande vi høgre hånd Guds fægir sins allvalda, hean han kjemra døma livandi og dei. Og av høylajan anda, og en av høylaja allmenna kyrkjo, samfella tåra høylavo, fyrirgjeving syndana, opprøsn likamsins, og liv aldur og æver.
Legg mer vøvn og i vøykan barn, vøvn som latter, sorg og harm. Gongst mer illa, gongst mer vel, takkar songur ljóa skal. Ta løyvgande, nu modnaner hesa årstøy gerast ljósare. At vakna til skitjande solaris, som upplyser ein nudjande, fylltan vi møveløykon, viser seg at suttjast av okkara medmenneskjum vid hitta av livsferene. Men det kunne være imisker, og løtunar imisko dianar kunne øysene være imiskar, såleis som vi øysene hava sett her i det, og hesar søgnast og dianar. Og så det øysene såleis at solen heldur ikkje fram vi at rysa. Modnaner vera ikkje vi. Kvør dævur narskast solsetre. Det kan mengan tidjast sorgarkjent, ta i myskre, tekur valde aljósen, og notten vinner fram. Mannaløyve eins og ein dævur. Vid vera boren inn og i henda heim okkara morgon vi solarise, men vera boren ut aftur ur honum okkara kvöld vi solsetre. Det vi sorg og sakne, at vi da henda hot og saman vi solsetre tja øynun kæra, som vi tava liv okkara det saman vi. At ein kære okkar ikkje longur okkara middlum. Ikkje longur dævur, men tilverunar nått. Men høyast vi kjenner sorg og sakn, vi ikkje utan vøvn. Vøvn evigt solar ris, evigan dæ og evigt liv. Til hetta vi skapa og atla av einon evion gode. Og i det verur Birgitte Frederikke Djurhus boren til søyn sørsta kvöldarsdag. 50 ára gomul og meitt av døvun sovnai begga og i songsøyne av loargære inn og i evig og kvildina. Her hei hon nu bo søynast og skjei årene, og vær hon sera glad fyrir heita heimsutt edles årene. Men hennar livsfer byrja i skåpen, her hon vær boren i heim av heste 1930. Tau var du ta inn og i sirkjeli vidskifte hon var født. Til mamma hennara, Birgitta, lett loiv 2 dagar skjøttene, og var begga døypt sama dag som mauren var gjæra. Som vera mann, bær ikkje til tja papan og Adriane, at teka seg av begge og hinon trimon eldre syskjen hennara. Toi tåg mosteren henne tilsyn, og vaks hon opp sama vi hennara 6 bøtnon i morstanstovu i havn, som sujane øysene var våren syskjen hennara. Det var ein gaur og tryggur oppvøkstur begga heie. Hon trøfst vel bæge heima, og i skola, og i spæli, og i grannalænum, og delavinn. Det var vanligt under krøynum at ta i alarmeren for fra og i skolan, skulle ødel bøtnene skunda seg og i tryggløyga og i tjattlaranum. Men
Begge hei sin tryggleika og et annet sted. Heima. Og hvordan negv lærarar røyntu at få hana vi og i skola tjattlaran bær ikkje til. Så hon vildi heim til foreldre sine og syskjen og i morstans stovo, så her hei hon til trygt. At begge domte vel tøyina og i skolan og gjørdes grøyt 17 årene. Da i hon og i søyne sinneslig og fer atter til badna årene, men kan kunne tåsa hardt vidskifte som hento og i hese skolatøy. Hon kunde sia vi badna vinkon og søyna, Katrin, du verur og søyn i skolan. Så kunde hon sia vi okran annan, be Katrin at skunda seg. Etla, hver og hjertjen, hyggvan og skekvaner. Som ung gjørdest begge såkalla jenta av sjukhusen. Hon vaskade og gjorde rønt av kapellen. Etter at hava starvast her i flere år, valgte hon at færa til Danmarkar og i 9 måneder at få seg utbygging som sjukra hjelpare. Så igjen starvaist hon framhaldande av landssjukhusen og B6 som nottarvakt til hon får fra for alder 23 Aragon. Etla at jeg vil sia at hon sier seg ur starve nekrar fåar vikur åren hon fylte 23. Så hon ville ikke heva at ånder skulle gjeva henne bo at færa fra. Ta avgjørna vil hun sjálv teka. Begge giftest vi Brynjolve Djurhus i 1903 og fingot hei bødnene Berg, Maiken og Liljuna. Øysene var til nå omframt bødnene 20 ommebødden, 28 leng ommebødden og 3 older ommebødden. Begge var en god kona, mamma, omma, lengomma og olderomma. Torra var et fantastisk heim for familiene å komme sammen i. Ødel var alt og velkommen, og ikke gjør det til nekant og neka bødnene kunne larma og torra spjale og staka. Til tidsen var hennara brunakaka, som hon så mengan beka i til familiene, og en oppskrift som tid familien nu øye etter henne som øyt av mongon gauon minnon. Kondo tid komma svart heim fra bøynon, stod alt i grind, spik og epli av born og stikkara. Kom og tid at fera stod høtt og heimalomb, sjalbøkker og tøyk vi, kvalpon vi, var det ikke nøkker forring fyrir tikkara vidjan. Tja Bekko var en stor græsplena og et rymlet hus, og tid var alt vi velkommen. Bekka var omsorganarfull, bløy og kærlig, som roma i tikkun nærmast og såleis som tid var, og i tøy tid nu og en affyr var i. Tja henne kjente tid tryggleika, og så hon sjálv kjente tryggleika tja synum heima i morstanstov. Hørtest sjukrabileren køyrande etter delavennom, ringte hon beina veien til tikkara for å vita tikkum var hent neka. Jo, tid var det alt og i hennara hoa og i hennara hjärsta. Ta såst frior anlit hennara, nu bekka sunnodegin sovnaje inn og i evig og kvultena. Søgnasta vakten lium,
og søgnasta bruna kakan beka. Ekter sita tid, bøden, ommobøden, lenk ommobøden, older ommobøden, familie, viner og kjenningar. Herren fylgje tikkum i sorg og sakne tikkara. Lær oss sveinane held og se lastar inne av øyta. Tar høtt om de framan undan mist søyn kæra vin, som var tidsen, slien og dripen. Og en kære torra var ikkje langur torra mittlun, og nu var det tar benkner, for jeg er sjolver at vera tikkner. Brottlia stendur Jesus torra mittlun livande, og talar blodlia vi søyne vånruk og halsan, friur vir vittikum. Vi kunne bare uimynda okkon opplivingina til hesson lærersvein. Tarra vinor som tar høyt og vittna som deian, vær ikkje deir langur, men livande. Og stå nu tarra mittlun som han opprøste Kristus. Tarra sorg vær vendt til glede, tarra saknor til fri, og tarra ørskimlan til kvull. Men ein tarra var ikkje til steier ta i Jesus synte seg livande fyretøymen. Thomas var ikkje tjastater. Det man hava veri underligt tja Thomas som kjente som og sorg, sama sakn og som og ørskimlan at høyra årene fra hinum vit hava se Herran. At suttja gledina, frien og kvildina tja hinum, men sjálvor enn vera verandi i myskren. Hevast, det måtte kjennast som enda leiser dier tja Thomas, opprant han devur at øysen i han fekk lod og i som og glede som hinner. Thomas var ikkje gløymtur av Jesus, men fekk løyve at suttja han anlit til anlits. Jo, sannelig vær Kristus røster opp. Han finnje årene til og vittna i til nu sjálvor. Øyns og Thomas og jeg vit årene Jesu opprøsning. At Jesus ikkje var verande deir, men vann av deian og liver. År som boa okkon glede, fri og kvull. År vøvn ein sted, her ønsken dei til. År himmelen, okkon vunnen vi Jesu opprøsning. Jo, vi kjenna sorg og sakn, ta i øyne av okkara kær og sonar inn i lufsins natt. Men vi øya årene eit evigt solaris. Vi som åren øya vid vånena himmelen, som okkon vunnen vi Jesu deia og Jesu opprøsning. Det ikkje natten som det endalige, men dæveren som onkan enda fær. Vi hava vunnet himmelen vi Krists opprøsning. Og ein dag få øysene vid, løyve at suttja henta sama Krist, anlit til anlits, og kunne sia, Herre moin, og God moin. Lært med vinna salar fri, og tann gløym som værer vi. Ta mot hjärsta møyr ois lær, himna krono gjev tu mer. Vi hesum årum, løysa vid vi viring og tøkk, fri iver minne beggo
og i morstans stovo. Amen. Lät jokkon bia. Miskun same fægir, takk fyrir løyve, du gavst okkom vi glede og sorg. Takk at vi med at trykva, at alle loter samverska til gåva tjat høymon som elskar te. Halt okkom nu i sorg okkara fast tjat her. Men okkom nå, at du vi deia og opprørsens tånartøns hever tidsi alla nei okkara at he. Endur nutja okkom og i livande vevn. Så i nokkom, at du i trunne hever tidsi okkom at her som bødden tøyne,
og fyrirgjóta okkum syndana fyrirgeving og evigt liv. Hjelp okkum og i sorg og sakni okkara. Styrk okkum og i vånen at du skalt føre ødel tunne bøden, heim og i himmelska rujtje tutt, at lova og takka ter altor og ever atlar, fyrir elskuliga son tøyn Jesus Krist varan Herra, som vi ter liver og rævur og i øynløyga høyleia andans. Øyn sannor god, altor og ever atlar. Vegna tei avværande skal takka tikkun som møtt til gjerarferina via syna høyur og samkjenslu og sia fra at öll og hjertaliga velkommen til en drekkamon etter gjerarferina av Hotell Brandan. Nu røysast vid öll og berararnir stilla seg vid kistuna og så verur vår ut under søgnasta ørendi og i hesum nasta salmenon. Til så vel.